Mener du det her? Ikke skru av. Mener du det her? Synger du det her? Mener du det? Jesus, du fortjener alt. For at jeg på en måte, jeg kjenner selv at det er litt sånn, det er veldig deilig å koble seg på, men det er noe med det å koble seg på. Og det å koble seg skikkelig på, og dette her med at, altså tenker du, Jesus, du fortjener faktisk absolutt alt. Jeg har lyst til at du bare skal synge det koret en gang til. Jeg vil du skal synge det som om du mener det helt fra tærne opp. Jeg vil du skal synge det med hele deg. Peker du? Ja, men jeg prater. Dere hører meg. Ja. Nei, men jeg vil gjerne at dere skal, den vipsen, den er jo, trenger du ikke, den virker jo ikke allikevel. Takk, Jesus. Ja. Reis deg, vær med og syng til Jesus. Ikke som en underholdning, men som en proklamasjon. Kom igjen, der. Dere skal sitte lenge etterpå. Jesus, du fortjener deg. Himmelens Herre, du er skapt for hans glede og hans fornøyelse. Alt er skapt av han, og alt er skapt for han, inkludert deg. Hvordan går det med lyden på den her? Må jeg rope høyt, eller er lyden grei? Under der. Under der. Under der, ja. Skru så høyt ut. Oi. Det er jo helt nydelig. De tar på dette greiene her, og da har vi... Så har vi det nå. Det er så viktig, bare, og disse sangene, jeg får aldri sagt det nok, at vi bare synger, den var fin, og jeg liker opp og ned, og nei, det var falsk, og det var. Disse sangene er født av Gud. Som en proklamasjon, som et seiersrop, og som bønner, og jeg bruker lovsang veldig mye selv. Jeg har konstant, jeg bruker Spotify da, for deg som vet hva det er. Jeg har lister opp og ned og i mente, og jeg har lovsang på øra nesten hele tiden. Og de er forskjellige, disse listene, utifra hvor jeg er enn i hverdagen. Noen ganger så trenger jeg liksom bare sånne bønner som, eller sånne sanger da, som er sånne der, sånn som du kan kjøre fort til. Vi har ikke lov å kjøre fort da, men sånn litt fort, ja. Og andre ganger så trenger jeg sånne sanger som handler om, rett og slett bare om hvor stor han er. Andre ganger så er det sånn der, Jesus, hjelp! Det finnes en som Carrie Underwood synger, som heter Jesus, take the wheel. Og den er helt nydelig. Hvis ikke du har hørt den, så bør du høre den. Det handler om rett og slett bare ei som er ute og kjører, og har liksom tror at du har saken sin i orden med Gud egentlig, og sånt, men så viser det seg det at når det begynner å bli krise, så havner hun da i en setting hvor hun rett og slett bare, i denne her videoen da, så ser hun det at hun er i ferd med å skal krasje, og det er ting som skjer, og så bare roper hun bare ut i denne sangen, Jesus take the wheel, Jesus tar rattet. Rett og slett. Den sangen surret i hodet på datteren min når hun kjørte ut, datteren vår,
kjørte ut for 14 dager siden. 110 km i timen. Første hun sier, vannblanding. Første hun roper, er nå dør jeg. Og så hører jeg, Jesus take the wheel. Og så roper hun på navnet Jesus. Og så går hun rundt i tullet opp og ned og frem og tilbake. Og denne bilen er totalvraka. Hun krabber ut uten et blåmerke. Så det er kraft i navnet Jesus. Vi er skapt for ham. Vi er skapt til ham. Vi er skapt til hans ære. Det er derfor du lever. Det er derfor du er født. Han har skapt deg, han har dannet deg i mors liv. Han har vevd deg sammen inn i magen til mora di. Og han har planlagt deg, sånn som du har sagt her, i forhold til slekt og ledd og sånne ting. At hele generasjoner er bare kommet sammen for å lage den perfekte ingrediensen som heter deg. Tenk det. Og det er alldeles nydelig. Ja. Jeg skal bare korrigere meg selv litt, for jeg kan bli veldig ivrig. Og jeg kan svinge svepa ganske hardt, for deg som vet hva det betyr. Og kan du si, jeg vet at det å lese Bibel ikke er enkelt. For jeg møter folk hele tiden med det å lese Bibel, som sliter med å lese. Jeg har venner som har dysleksi, som er ordblinde, som har sånne ting. Og det er noe med det at man skal ikke kjenne på det. Du bruker det som funker. Sant? Det er sånn som Lisbeth her, jeg kan få lov å bruke deg som eksempel. Lisbeth her, dysleksi. Hun sleit med å skrive tekstmeldinger. I det hele tatt, det var kraftig. Og når hun fikk en bibel i hånda, kan tenke deg, det var som å prøve å krabbe over et kjempefjell. Det var jo helt håpløst. Men allikevel finnes det sånne duppedingser, og ditt og datt, du kan høre på Bibelen på lydbånd, du kan gjøre disse tingene. Hun hadde det på i bilen og diverse sånn, og etter en lang reise hvor hun har vært litt sta og egen, så koser hun seg nå med Bibel på sin måte. Og kan du si, hun pleier ikke å drasse med seg Bibelen på møte, hun gjør ikke det. Men hun har den inne i systemet til enhver tid. Den er alltid på harddisken hennes, for hun har fylt seg med ordet på den måten som har vært grei for henne. Ikke sant? Dette med å bruke, rett og slett, du har vært i syden, ikke sant? Og ligge med Bibelen på øret. Andre har bøker, lydbok, hun har Bibel på øret. Og fylt seg med skriften, og det er faktisk, så jeg tenker liksom det, hvis du sliter med å lese, så er det veier. Men bare husk på det at denne boka er gull. Og bare få det inn på et eller annet vis. Bare få det inn, få lastet det ned på harddisken, som jeg kaller det. Det er ja, bare sånn at du vet at det finnes ikke noe, altså vi er så forskjellige, det finnes ikke noe fordømmelse. Ludvig Carlsen kunne ikke lese han. Og Gud ga han faktisk muligheten til å lese. Takk, Jesus. Ok. Så da er den rydda ut av veien. Hvis det er noen som føler seg fordømt, så gjør det ikke det lenger. Håper jeg. Jeg har lov å tro på det da. Hvis du har med deg Bibel eller noe annet som du bruker, så skal vi til Johannes evangelium først. Det er da i Nytestamentet, og det er de fire første evangeliene. Og der har vi Johannes som nummer fire. Vi sliter litt med varmen opp og ned her, bare så dere vet det. Noen har litt fire, og da blir det ekstra varmt. Men ta hensyn når dere åpner vinduer, at ikke folk sitter i gjennomtrekk, for det er folk som har slitet litt med litt influenser og sånn, så ta litt hensyn i forhold til hvis dere åpner vinduer, at dere ikke gjør det på alle kanter samtidig. Bare en liten sånn praktisk info. Takk, Jesus. Jeg har ikke sagt den da. Johannes 4. Kapittel 4. Takk, Jesus. Og hvis ikke du har med deg noe som helst, bare sett deg lokk øra. Ikke det, lokk øya. Ikke øra. Og bare lytt, for jeg skal lese det høyt også, ikke sant? Her, denne fortellingen er bare så utrolig. Jeg skal ikke ta hele, men jeg skal ta deler av den. Der står det fra vers 1. Da nå Herren visste at fariseerne hadde hørt at Jesus vant flere disipler og døpte flere enn Johannes, enn da Jesus selv ikke døpte, men disiplene hans, da forlot han Judea og dro igjen til Galilea.
Han måtte da reise gjennom Samaria. Og Samaria var et sted som man jøder reiste ikke dit. Det var liksom et sånt sted som de gikk utenom. De tok heller den lange veien utenom. Samaria var ikke et sted hvor de dro eller var velkommen. Men Jesus, han bryter alle regler. Han bryr seg ikke noe om våre regler. Han gjør som han vil. Han kom da til en by i Samaria som heter Sykar. Den ligger i nærheten av det jordstykket Jakob ga sin sønn Josef. Der var Jakobs brønn. Jesus var trett etter vandringen og satt nå der ved brønnen. Det var omkring den sjette time. Da kommer en kvinne fra Samaria for å dra opp vann. Jesus sier til henne, «Gi meg å drikke.» Disiplene hans var gått inn i byen for å kjøpe mat. Den samaritanske kvinnen sier til ham, «Hvordan kan du, som er jøde, be meg, en samaritansk kvinne, om å få drikke? Jøder har nemlig ikke omgang med samaritanere.» Jesus svarte og sa til henne, «Kjente du Guds gave? Og visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke? Så hadde du bedt ham, og han ville gi deg levende vann.» Kvinnen sier til ham, «Herre, du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen er dyp. Hvor har du da det levende vannet fra? Du er da vel ikke større enn vår far Jakob, som ga oss brønnen og selv drakk av den, og likeså hans sønner og budskapen hans.» Jesus svarte og sa til henne, «Vær den som drikker av dette vannet, blir tørst igjen. Men den som drikker av det vannet jeg vil gi ham, skal aldri i evighet tørste. Men det vannet jeg vil gi ham, blir i ham en kilde med vann, som veller fram til evig liv.» Kvinnen sier til ham, «Herre, gi meg dette vannet, så jeg kan slippe å tørste og gå hit for å dra opp vann.» Resten av historien, den kan du lese når du har tid. Jesus går utenom det normale. Han møter noen som han normalt sett ikke skal møte. Den gangen så var det ikke helt trygt heller at en mann satt alene og snakket med en dame alene. Alle disse reglene, alle disse budene, alt var strengt forbudt. Han kommer da ikke nok med at det er en kvinne han møter alene, men det er også en samaritansk kvinne som er da regnet som urein, som ikke man egentlig skal. Og i tillegg så hadde hun da, hun hadde hatt flere partnere, og den hun levde med nå, det var ikke hennes mann, hun var samboer. Det var ikke hennes mann, det betyr altså at den mannen tilhørte noen andre. Hun hadde liksom ikke fått ting helt på stell i livet, men Jesus, han tok seg tid med allikevel. Da. Jesus bryr seg ikke noe om sånt. Han liker å være sammen med oss, han møter oss. Ja. Og i denne her, så er det noe med det at tenker jeg at det er jo bare enda en mann, liksom. Enda en fyr som skal ha noe, enda en som skal ha noe av meg, enda en som skal ha meg til å jobbe for seg, eller finne på et eller annet. Liksom. Mens Jesus, han sier, hvis du visste, kjente du Guds gave? Kjente du Guds gave? Hvem er Guds gave? Det er faktisk Kristus selv. Kjente du Guds gave? Jeg må jo bare sitere riktig, for det er jo ekstremt viktig, ikke sant? Kjente du Guds gave, vers 10? Og visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke? Så hadde du bedt han, og han ville gi deg levende vann. Det er viktig å vite hvem du får ting fra. Det er viktig å vite hvem som tilbyr deg ting, og hva du skal ta imot, og hva du ikke skal ta imot. Det er veldig viktig å kunne skjelne imellom. Men hvis du vet hvem det er som byr deg å drikke, og du kjenner ham, og vet at det er Jesus, da vil han gi deg. Og det vannet da. Vann er også et bilde på den hellige ånden, og et bilde på Guds liv, ikke sant? Det her vil bli en kilde i deg til evig liv. Og det er noe i denne her historien som fortelles her, at dette samspillet mellom Jesus og denne dama, hvordan de snakker sammen, og hvordan Jesus ikke dømmer, og ikke kommer med en pekefinger og sier, du må skjerpe deg, du må omvende deg, nå må du få skikk på livet. Men han er ganske ærlig og sann i måten han snakker med deg på. Men det som er viktig for Jesus er det han snakker om aller først. Det første han kommer med, det er han tilbyr det livet. Han tilbyr det vannet, han tilbyr noe annet enn det du har fra før. Han tilbyr noe helt annet enn å leve et sånt liv som bare
som bare handler om å streve for å få det til. Eget strev for å klare å få det til. Hun var jo, altså, de likte ikke byen. Hun måtte gå ut på den tiden av dagen som ikke de andre kom, for hun var ikke velkommen antageligvis. Hun var ikke bra nok for de fine fruer, antageligvis. For hun levde jo sånn som hun levde. Enda det var i Samaria, i hedningeland, så allikevel ikke engang de ville ha noe med å gjøre. Men Jesus ville ha noe med å gjøre. Jesus vil alltid ha noe med oss å gjøre. Altid, uansett hva vi heter. Står ikke navnet hennes her? Står ikke noe navn? Det er bare så utrolig nydelig. Og noe av det jeg på en måte tenkte på når jeg leste det her, er det at dette her med at hva er forskjellen på en kilde og en brønn? Brønn står stille. Ja, ikke sant? Altså, det som tenkte jeg, for her har du ordet brønn, og du har ordet kilde. Jesus tilbyr noe helt annet. Brønn og kilde er ikke det samme. Nei. Og her snakker vi om Jakobs brønn, hvor hun snakker om å dra opp vannet, altså jobbe for å få tak i dette her greiene. Det var sikkert et slit å drive og få opp dette her, og liksom være nødt til å kanskje altså, du skulle ha vann til både det ene og det andre, og det var slit, det var en jobb, det var en gjerning da, om du skal bruke det ordet. Du måtte gjøre masse greier for at dette vannet skulle komme opp og få det inn i deg, så måtte du gjøre en masse greier, sant? Du skjønner det at hvis du skal dra opp vann ifra en brønn, om du så er sånn pumpegreie, så må du gjøre noe for at det skal komme ut noen ting ifra en brønn. Det krever masse energi for å få tak i dette vannet. Og det vannet er gjerne stillestående, som du sier. Det vannet er ikke det beste. Det kan jo hende det er fra en eller annen underjordisk strøm. Men dette er en brønn, så hun snakker om du må dra dette opp. Du må gjøre noe selv for å få det, for å få det på innsida. Mens Jesus, han snakker om det at ja, men vet du hva? Jeg har en kilde, ja. I en kilde, så bare kommer det. Det bare er der. Det bare strømmer og strømmer, og jo mer du henter ut, og jo mer du drikker, jo mer kommer det. Det bare strømmer og strømmer. Det er liksom noe med disse her, disse kildene som Gud har laget, som er så tilgjengelige. Du trenger ikke å slite i det hele tatt. Og jeg tenker at det er veldig stor forskjell på om du driver og sliter og kaver for å bli utørst, eller om du bare lar denne kilden være i deg, som Jesus tilbyr. Han tilbyr at du kan få lov å få innlagt vann. Det er jo helt nydelig. Bare få alt på innsida, bare skru opp kranen, så har du det alltid. Du trenger ikke å stri og styre for å få tak i det. Du må bare skru opp kranen. Og i denne historien her, så snakker hun snakker om liksom, ja, liksom våre forfedre og det som var. Slekta og alt det her, det var jo Jakob som gravde denne brønnen, og dette er jo så hellig, og dette er jo så bra, og er du noe bedre enn dette her som har vært før? Dette her var jo den gode brønnen. Vi må jo huske på dette her med fedrene våre og forfedre og alt sammen. Dette her er jo, ikke sant? Det som var, vi hadde blikket på det som var, det som hadde vært, og de tingene der. Mens Jesus, han tilbyr noe nytt, han tilbyr seg selv. Han tilbyr, han sier at ja, det er fint det, men jeg vil du skal velge meg. Jeg vil du skal velge det jeg har. Denne brønnen, den kan ikke gi deg noe mer enn slit og strev allikevel. Jeg vil du skal velge meg som kilde. Jeg vil du skal velge det jeg har å gi deg. Sant? Kjente du Guds gave? En gave er gratis. Og visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke, så hadde du bedt ham. Og han vil gi deg levende vann. Og igjen at den som drikker av det vannet, skal aldri evighet tørste. Det er en veldig stor forskjell på det her. Det har noe med, igjen, det her, hvis du er inne i det her profetiske, det har noe med det profetiske ord på hva som har vært, og hva som kommer. Det å gi slipp på noe som har vært, for å gå inn i det som kommer.
Igjen så har du før og etter korset. Du har før var det Moses og Abraham og de gamle paktene og loven og masse regler og bud. Nå kommer Jesus og sier her, vær så god, gratis. Før var det sånn, vet du, hvis du hadde kranglet med nabokjæringa og kanskje klappet til eller noe sånt, så var du nødt til å finne deg en fin, feit okse og komme deg til presten og slakte og styre og ordne og få dette brent opp og alt mulig rart før du liksom fikk orden i sysakene. Det var så mye styr, og det ble jo den ene oksen og den ene dua og den ene lam og alt mulig rart hele tiden, for folk gjorde jo feil hele tiden, så de offret dyr hele tiden for å greie å prøve å komme seg gjennom uka. Men Jesus han sier at, vet du hva, det som har vært denne Jakobsbrønn, denne historien, ja, alt det der, det er flott det, men jeg tilbyr deg meg. Meg og alt jeg har, mitt liv, min kraft, min ild, alt det jeg har, jeg vil gjerne være din kilde. Og det er noe med dette her, at ja, det er bra med det som har vært. Det er bra med kirkehistorie. Vi snakker stadig som pinsevenner om Azusa Street og Wales og alle disse vekkelsene og alt dette som var så herlig. Og det er veldig bra det. Men du skjønner, Jesus han sier at jeg er her nå. Jeg er nå. Det er fint det som har vært. Men i dag, så gjør han noe nytt. I dag ønsker han å møte oss på nytt. Ikke bare med liksom sånn, jeg vil ha akkurat det som var den gang da. Nei, han kommer med noe nytt, han kommer med seg selv. Hver eneste dag. Og så skal vi gå til, utrolig nok, så skal vi gå til Lukas evangelium. Det er da litt før Johannes. Og i kapittel 22. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Lukas evangelium, kapittel 22. Her står det faktisk om da Jesus innstiftet nadværen. At han, og de tingene der, tenkte, kjære venn, skal vi ha nadværen? Og nei, vi skal ikke det akkurat nå. Men det står fra vers 7 da. Så kom den dagen i de usyrede brøds høytid, da påskelammet skulle slaktes, altså her holdt de på med slaktinger. Og han sendte Peter og Johannes av sted og sa, gå og gjør i stand for oss, så vi kan ete påskelammet. De sa til ham, hvor vil vi skal gjøre det i stand? Og han svarte, se, når dere kommer inn i byen, skal dere møte en mann som bærer en krukke med vann. Følg ham til det huset hvor han går inn. Hold fingeren der. Det var ikke mannfolk som bar vann den gangen. Det var veldig uvanlig å se en mann som bar noe vann, for det var damenes oppgave. Mannfolka gjorde ikke det. Det var skittarbeidet. Det var damene som bar vannet. Så du skal møte en mann som bærer en krukke med vann, og følg han til det huset hvor han går inn. Og si til eieren av huset, mesteren spør deg, hvor er rommet der jeg kan ete påskelammet med disiplene mine? Han vil da vise dere en stor sal ovenpå med alt utstyr. Der skal dere gjøre i stand. De gikk da av sted, og fant det slik som han hadde sagt, og de gjorde i stand påskelammet. Og så står det, nå kan du følge med, alt det andre var bare sånn for å varme opp. Og da timen kom, satte han seg til bords, og apostlene sammen med han. Han sa da til dem, jeg har lengtet inderlig etter å ete dette påskemåltidet sammen med dere før jeg lider. Jesus var opptatt av dette her, han hadde lengtet inderlig. Han ønsket det her fellesskapet. Jeg har lengtet inderlig etter å ete dette påskemåltidet sammen med dere før jeg lider. For jeg sier dere, jeg skal aldri mer ete det før det er blitt fullendt i Guds rike. Og så er det disse kjente ordene som vi normalt sett finner i Korinterbrevene, eller brevet. Men det står her, så tok han et beger, takket og sa, ta dette og del det mellom dere. For jeg sier dere, fra nå skal jeg aldri mer drikke av vintreets frukt før Guds rike kommer. Og han tok et brød, takket og brøt det, og ga dem og sa, dette er mitt legeme som blir gitt for dere. Gjør dette til minne om meg. Likeså tok han begeret etter aftensmåltid og sa, dette begeret er en ny pakt i mitt blod som utgydes for dere.
Jesus han sier i vers 19, gjør dette til minne om meg. For du som har lest Bibelen litt, som vet at påskemåltidet, påskehøytiden, det var til minne om utfarten fra Egypt. Det var for å minnes at Gud førte folket ut fra Egypt, ut av slaveriet. Det var derfor de åt dette påskelammet, det var for å minnes det som hadde vært. For å minnes den gamle historien, for å minnes det som hadde vært en gang. Men Jesus han sier, nei, nå skal dere gjøre det til minne om meg. Her er også det samme skiftet. Plutselig så handler alt bare om Jesus. Det handler ikke om gamle tradisjoner. Jeg sier ikke at Gamle Testamentet ikke skal... Ikke prøv å påstå at jeg sier at vi ikke skal lese Gamle Testamentet. Men det handler om det at det er et skifte som Jesus hele veien peker på. At du fram til det tidspunktet, så er det det at de feirer påskemåltidet, og at de feirer og de minnes alt som var den gang da. Å, det var så herlige møter. Du skulle bare sett hvordan vannet bare delte seg, og vi gikk tørrskodde over. Du skulle sett hvordan ilden var der, og hvordan disse tingene var. Og dette her, hvordan de mintes dette her, det skal jo minnes og minnes, selvfølgelig skal det minnes. Men Jesus, han setter et skille ved dette måltidet her. Akkurat som jeg gjør ved brønnen. Så det gamle er borte. Alt har blitt nytt. Det gamle er borte. Alt har blitt nytt. Dersom noen er i Kristus, er han en ny skapning. Ny skapning. Alt det gamle er borte. Og alt har blitt nytt. Fordi man har tatt imot Jesus, og det er et helt nytt regime. Hele veien så ser vi det at nadværsmåltidet, det handler faktisk om det om du faktisk har tatt imot troen på Jesus. Du skal gjøre det til minne om Jesus, til minne om han. Det er noe med det at det er et sånt skifte her, og hvis du leser i 1. Korinterbrev 11, så det vi pleier å lese, så står det akkurat det samme der. Gjør dette så ofte dere kommer sammen til minne om meg. Om Jesus. Det er noe med dette her med at på et eller annet tidspunkt så må du faktisk gi slipp på det som har vært. Vi minnes, ja, men du må faktisk være villig til å gi slipp på det. Og så må du tråkke inn i Kristus og si, nå handler ikke dette om det som var en gang den gang da. Det handler faktisk om Jesus. Og bare Jesus. Og i ham så har jeg absolutt alt jeg trenger. I ham så finnes denne ilden, i ham så finnes denne kraften, i ham så finnes alt av helbredelser. Alt jeg trenger finnes i Jesus. Absolutt alt finnes i Jesus. Og det er det han prøver å si her nå, at når dere kommer sammen, så er det meg dere skal samles om. Ikke gamle minner. Du skal samles om Jesus. Jesus skal være sentrum i det vi samler. Han er vår kilde til absolutt alt. Han er vårt leirbål som vi samles rundt når det er kaldt og mørkt. Han er vårt lys som vi trekkes imot. Det er bare Jesus, det handler kun om han. Jesus prøver hele veien her å forklare disiplene at det er noe med det at det gamle, det har hatt sin tid, det har hatt sin glanstid. Det er flott med det som var. La oss lage plakater og tegninger og jeg vet ikke alt mulig. La oss skrive bøker og historiebøker. Men det er noe med det at du må foreta det skiftet over i Jesus. I Kristus. I ham er alt du trenger. Og dette her med å tviholde, og jeg elsker å høre historier, jeg har alltid elsket å høre historier om hvordan det var. Men når det gjelder hvordan jeg skal leve, og hvordan jeg skal gå med Gud, så må det være at jeg har begge beina plantet i Jesus. Ikke i gamle erfaringer. Ikke i alt som har vært en gang da. Jesus han sier at fest blikket på meg. Det er Jesus som er troens opphavsmann og fullender. Jeg har ikke tro. Ja, se på Jesus. Han er troens opphavsmann og fullender.
Det ikke bare liksom, ja, at han bare, du kan tro akkurat her, og så holder det akkurat der. Nei, han den fullenderen. Han den som bare fortsetter denne linja med troa, helt til du kommer hjem. Om du ikke har tro, så kan du bruke troa til Jesus. Ser du disse, dette her, at det et skille? Hele veien så viser Jesus at det et skille. Vil du være ved brønnen? Eller vil du være ved kilden? Har du lyst til å drive og dra opp vann, og dra opp vann, og dra opp vann, og dra opp vann, og stresse og kave for å bli uttørst? Vil du leve ved siden av en brønn? Eller vil du leve i Kristus, i kilden? Der hvor alt mulig. Jeg tenker at jeg har jo lest disse ordene så mange ganger. Jeg leser det, og leser det, og leser det. Og plutselig så bare ser du til minne om meg. Jeg har jo visst at det et minnemåltid om han hele tiden, jeg. Men allikevel, så det plutselig det at som du ser at, vet du hva, ja, men hva var grunnen til at de feiret det opprinnelig? Det var jo på grunn av den gang da. Og jeg tror det så utrolig viktig at vi lar Gud få lov å stenge noen dører i livet vårt. Alt for mange av disse dørene, av det som har vært i gamle livet, står fortsatt og slamrer med rustne hengsler, og vi stadig og besøker det i eninga. Men da jeg ble frelst, så ble jeg en ny skapning i Kristus Jesus. Alt det gamle var borte, og alt har blitt nytt. Og det faktisk å leve som om det har blitt borte. Det er faktisk å tro at det et skille ved korset, ved Kristus, så det et sånt skille som sier at, vet du hva, du bra nok, du god nok, du den beste, Gud har skapt deg, du en helt ny skapning, du helt perfekt. Når Gud ser på deg, så ser han ikke alt det du holder på å rote med. Han ser Jesus. Han ser deg gjennom sin sønn Jesus, fordi du plassert i Kristus, står det. Han har puttet deg inn i sin sønn. Så når Gud ser på deg, så tenker du, å nei, kjære venn, jeg har ikke greid meg i dag, og offa meg, jeg har ikke bedt, og Gud, du kan ikke se på meg, ser hvor skitten jeg. Ja, men les Bibelen, så ser du det at Gud har plassert deg i sin sønn. Så når Gud ser på deg, så ser han den perfekte sønnen sin. Han ser deg gjennom blodet som Jesus ga en gang for alle. Det slutt på å slakte både høner og kalver og jeg vet ikke alt. Du trenger ikke å komme drassans med ku her for å få tilgivelse for syndene dine. Så tenk det skulle tatt seg ut. Det hadde kommet, jeg hadde hørt bare rauting og vet ikke alt ut i her. Det hadde vært et styr. At man måtte jo offre for alt mulig. Men Jesus han sier, nei, slutt med det der nå. Og når jeg har gjort noe gærent, og nå må jeg gå fast, og være skikkelig, bare, å, jeg må ha jord på hodet, og ask, og alt mulig, at det må være helt, liksom, å Gud må se at jeg angrer meg. Nei! Den tiden over. Den tiden borte, den over. Det en ny tid i Kristus, hvor du så perfekt. Jeg kan Gud bruke meg, tro? Hvis du plassert i Kristus, tror du han kunne bruke sin sønn? Det sånn som Id leste i begynnelsen her, at vi hans hender, vi hans føtter, vi hans hender og føtter på denne jorda. Vi får lov til å være bærer av det at vi nye skapninger, sånn at Jesus faktisk kunne flytte inn, og så har Fader, Sønn og Helligånd flyttet inn på innsida, så vi vandrende templer, og jeg har fortalt det før, hvis du slår opp på rette plassen på Google, så står det at Solfrid Bjerke Jebsen en kirke i Hoff. Ja. Jeg tror det eller ei. Jeg en kirke i Hoff. På to bein. Og du vet at du en kirke der hvor du bor også. Ja, men det står akkurat der står det kirke da, fordi de kan vel ikke dette tempelgreiene. Vi et tempel for den hellige ånd, står det i Bibelen. Men det betyr at du og jeg, vi en kirke på to bein. Vi har gudstjeneste hver eneste dag. 24 timer i døgnet. Ikke bare på en søndag eller på et herlig konferanse. Vi har gudstjeneste hele tiden, vi. Det røk og ild, og jeg vet ikke alt det og jeg vet ikke hva som foregår inn der, ja, men jeg synes det veldig behagelig. Jeg synes det helt greit. Jeg synes det kjempestilig, ja, når Jesus begynner å røre på seg litt inni der, sånn, og bare sånn, han der inne, men han vil ut.
Han vil ut og berøre mennesker gjennom oss. Han vil at vi skal være en sånn kilde, så folk vet hvem de skal ringe til når det er noe. Så folk vet at, vet du hva, nå trenger jeg at noen skal be for meg. Jeg vet, jeg ringer til Anne-Irene, for jeg vet hun ber. Jeg ringer til Åse, for jeg vet hun ber. Jeg kan jo nevne det for navn alle sammen. Jeg ringer deg, for jeg vet dette er mennesker som går med Gud, som lever med Gud, og de kommer til å be. Jesus satte en helt ny standard. Har du lyst til å leve ved brønnen og stresse for å få vann? Eller har du lyst til å leve i han som er kilden? Og det er liksom sånn, ja, ok, jeg skjønner, jeg hører hva du sier, men hvordan gjør jeg det da? Det er et godt spørsmål. Det er en gave. Du sier bare ja takk, jeg skjønner ikke noe som helst, men jeg bare sier ja, greit, Jesus. Jeg vil ha det du har, jeg vil ha det livet, jeg har ikke lyst til å se meg i bakspeilet. Hvis du kjører bil, ikke sant? Hvis du bare ser i bakspeilen, det går ikke bra. Altså. Og jeg tror det at i kveld, hvis du lar han få lov, så skal han stenge noen dører i livet ditt. På det som har vært. Fordi at du har ikke lov til å gå dit. For du er en ny skapning i Kristus Jesus. Det er forbudt. Adgang forbudt. Han har satt sitt seil på deg, han har forseilet deg, og han har sagt at, vet du hva, du får ikke lov å gå dit, for du er ikke den personen lenger. Det er på tide å leve livet som en ny skapning i Kristus Jesus. Jeg har hatt flere folk rundt meg som har snakket om dette her med, som har hatt rusproblematikk, da. Og også folk som har vært type, ja, forskjellige sånne plasser, og så står de og vitner, ikke sant? Da er bare en synder frelst av nåde. Ja, du er frelst av nåde, men du er ikke noen synder lenger når du er frelst. For da er du en ny skapning i Kristus Jesus. Hvis du går rundt og bekjenner, ja, jeg er bare en synder, jeg er en synder, hva er du da? Hva gjør du da? Det var et lite visken her. Hvis du sier... Ja, men altså, hva gjør en synder? Han synder. Så hvis du driver og snakker om at du synder hele tiden, gi gjett hva du kommer til å gjøre for noe. Mm-hmm. Å, jeg er så dum, og jeg er så ubrukelig. Ja, gjett hva slags frukt du får av det, ja. Ja, Gud kan ikke bruke meg, bla bla bla. Jo da, det kan det. Stiller du deg over Gud og sier at, kaller han for en løgner? Han sier han kan bruke deg. Du er bra nok, du er god nok. Du trenger ikke å pusse noe på det skroget, fordi jeg er egentlig dødt allikevel. For du er en ny skapning i Kristus Jesus. Jesus har satt et skille i seg selv. Så har han satt et sånt skille. Og det er på tide at du begynner å reise deg med litt verdighet. Og vite at du er faktisk sønn av den levende Gud. Du er datter av den levende Gud. Du må begynne å oppføre deg sånn. For det er faktisk det som er sannheten. Du er ikke bare en stakkars et eller annet ditt og datt. Du er en helt ny skapning i Kristus Jesus. Og det er på tide du begynner å behandle deg selv sånn. Og det er på tide du begynner å bevege deg inn i det. Fordi at det, den der slektslinja der, den er brutt. I Kristus så er den linja brutt. Han satte korset imellom. Og det er noe med dette her med at vi kan se fremover mot korset og tenke, Gud, må du hjelpe meg. Ellers kan du bli med opp på det korset. Så kan du korsfeste det livet. Og så kan du gå over på den andre siden, så kan du leve i oppstandelseskraften i stedet. Der hvor all synd er sonet. Der hvor all sykdom er tatt. Du kan leve på andre siden av korset. Der hvor seieren er. Det har du lov til på grunn av det Jesus har gjort. Det er det du minnes i en nådvær. Det er det du minner deg på. At vet du hva? Jesus. Det er han som har satt et skille. Og det er så... Igjen, jeg må bare si det. Jeg snakket vel så vidt om det nede i kjelleren. Jeg hadde en samtale i går, og jeg kjenner det trøkket på igjen. Så jeg skal ta den biten. For det er sånn... mora mi, som jeg snakket om her i går, eller før i dag, eller hva det var. I hvert fall, mamma ble herlig frelst og løst sånn. Altså, det var... Bam. Det var helt sprøtt. Jeg fikk mora mi i fanget
rett og slett bokstavlig i fanget. Og hun hadde, altså øya hennes var så omtåka. Jeg hadde ikke sett de øya klare på, jeg vet ikke hvor lenge, flere år. De var liksom, ikke sant, det gule, det var, altså det gule hadde overtatt alt dette her, det hvite, det var sånn grå i øya, litt sånn, jeg vet ikke om dere har sett folk som er sånn. Men det var liksom ikke noe liv der, det var ikke noe som helst, og hun hadde, var jo såpass ødelagt, både lever og nyrer og alt som var. Og så får jeg i fanget, og i det hun ser opp på meg, så ser jeg rett og slett helt fysisk at sløret fjernes, hun blir helt klar i øya. Jeg ser det fysisk, ingen skal påstå at ikke Gud er mektig til å løse et menneske. Og i det øyeblikket, vi ba ikke om at du skulle bli løst ifra hverken alkohol eller noe som helst, men i det øyeblikket ble mamma en ny skapning i Kristus Jesus. Når hun kom hjem, så tok hun fram ølflaska og prøvde å skjenke seg opp i et glass, og det ble stående. Og det ble stående helt, hun måtte bare helle det ut. For det som var problemet var det at det, for henne så det stinket så grusomt, at hun bare gikk og kastet opp. Hun orket ikke, det bøy jeg så imot, fra den ene dagen til den andre. Uansett hvor hun var, når hun bare merket lukta av det greiene der, sånn, så ble jeg så syk. Hun ble så syk, fordi at hun var en ny skapning i Kristus Jesus. Den tålte ikke det greiene der. Og hun forsto. Fra før hun ble frelst, hun forsto at når jeg kommer til Jesus, så starter vi på nytt. Når jeg kommer til Jesus, så er det noe som er over, og noe nytt som begynner. Når jeg kommer tilbake til Jesus, så kommer dette her til å ordne seg. Så vet du, mamma, hun visste vel ikke nesten hva det sto i Bibelen en gang, men hun begynte å oppføre seg som en ny skapning. Så mamma sa det ikke, bare en fæl alkoholiker frelst av nåde. Nei, hun sto rank og stor, og så sa hun, ja, stor, hun er jo litt da. Ja, det samme det. Ja. Men hun var ganske stor i personlighet, og var så klar på at jeg er en ny skapning i Kristus Jesus. Jeg er ikke noe gammel synder, jeg er ikke noe gammel alkoholiker, jeg er ikke noe gammel rusmisbruk, jeg er ikke noe som heter. Jeg er datteren til Gud, jeg er hellig, jeg er rein. Og hun sto innenfor Guds trone, som om ingenting av dette hadde skjedd. Og jeg tenker, skal vi snart begynne å leve som vi også? Jesus har betalt prisen. Jesus har gitt oss en mulighet til å få lov å drikke av det vannet han gir. Og jeg tenker at hvor lenge vil du slite og streve og kave for å få Gud til å være fornøyd med deg? For å bli litt uttørst? Jeg tenker at den som tørster, han kommer til meg og drikker, sier Jesus. Ikke den som tørster kommer på konferanse og drikker. Den som tørster, han kommer til meg og drikker. Det er bare Jesus alt sammen, uansett hvor du snur deg. Tenker, ja, men det må være litt meg. Nei. Beklager, du er død med Kristus. Du lever ikke lenger selv. I hvert fall ikke hvis du har døpt deg. Da er du i hvert fall begravd også. Jesus, han innstiftet nådværen. Jesus, han innstiftet en ny måte å leve på. Jesus, han kom ikke med noe gammelt. Jesus, han kom med det nye. Den nye vinen. Det nye livet. Og jeg tenker at jeg vil heller snakke om han enn om meg og mitt gamle liv. Jeg vil heller peke på Jesus enn å peke på mitt gamle liv. Jeg vil lukke den døra. Jeg er ikke flau over den. Jeg vet at Jesus har tatt, og jeg bruker det hvis det trengs. Jeg er ikke flau over fortiden min, det er jeg ikke lenger, for Jesus har tatt all skam på seg. Han har bært det på korset. Jeg vet, og Gud bruker det som jeg har i den erfaringsboksen, men jeg orker ikke lenger å se på meg selv gjennom de brillene. Jeg vil se på meg selv som en som snakker om Jesus, som løfter blikk og peker på Jesus. Ikke bare på, åh, stakkars meg. Eller et eller annet sånt, noe greier. Hvor vil jeg med det her? Ja, si det. Jeg har bare så lyst til at vi alle sammen kan hjelpe hverandre til å flytte over der hvor det strømmer av liv. Ikke bare gamle støvete historier som vi kan sitte og le av,
men at vi faktisk vi lever livet 100% med Jesus hver eneste dag. Vi tar til oss all god gave, all fullkommen gave. Hvor kommer det ifra? Ingen som vet det? Ja, lysenes far, ja, hvem det? Ja, sant? Det noe med det at all god, all fullkommen gave, og en gave tar du imot. Og så det det, så hvis du får en gave og du tar den imot, kanskje den pent innpakket og alt mulig, men du må huske på å åpne nå da. Og så må du huske på å ta den i bruk. Du må huske på å leve dette livet. Leve av det. Til fulle. Og disse gavene som også kommer på i alt det andre, dette her med at du kan få lov til å bare bades i hans herlighet. Så som vi hørte innledningsvis her, Gud har et ønske om at du skal bade i hans herlighet. At du skal se at du ikke utenfor. Du ikke noe sånn ekskludert på noe som helst. Hvis du inkludert, hvis du tror på Jesus, så du plassert i Kristus Jesus. Og det betyr at da du bra nok innenfor Gud. For Gud ser på deg som han ser på sin eneste sønn, Jesus. Og hvis Jesus bra nok, så du bra nok. Hva skal vi kalle det for noe? Jeg fikk et glimt, så ikke jeg skal høres alt for hellig ut. Jeg fikk et glimt av noe her på torsdag, før folk begynte å komme, og før ting skjedde. Var i bønn og sånt, og så fikk jeg et glimt av noe for denne helgen. Jeg så flere ting, men de har jeg ikke tenkt å fortelle det. Men jeg fikk et glimt, og i det glimtet, eller du kan kalle det et syn, eller hva du vil, så jeg, ikke sant, sånn som dere som kjenner meg vet hva jeg preker om, altså himmelen åpen. Himmelen åpen, Jesus åpna himmelen. Den dagen da Jesus gikk og døpte seg i Jordan, så åpna himmelen seg, og den har ikke lokket seg siden. Så du lever under en åpen himmel fra før. Ja. Men det handler noen ganger så det skydekket litt. Det hender det litt skyer, så du ser ikke. Du ser ikke klart. Men i hvert fall, i dette glimtet som jeg så jeg akkurat som bare disse skyene bare revna. Har du sett det noen ganger når skyene bare revner? Og så jeg som en sånn massiv stråle ifra himmelen. En sånn massiv stråle, og jeg klarer ikke å beskrive det. Men det var som sølv og gull og blått og hvitt og alt mulig rart i en eneste foss. Det var en sånn foss med sånn veldig, veldig, veldig trøkk som bare kom bare rett ned. Akkurat som det var en sånn en søyle, eller jeg klarer ikke å finne ordet for det, men det var så massivt, og jeg visste at det her var den hellige ånd. Dette her var kraften fra himmelen. Det var denne enorme kraften som han har tilveiebrakt, som så uendelig, som så stor og så massiv at du vet ikke egentlig, det ikke noe begynnelse og slutt på den. Og den bare var som en sånn stråle. Og så jeg det at noen valgte å gå inn i den. Og andre stod på utsida og turte ikke. Men det ikke noe fordømme som står på utsida, for du like frelst. Det handler ikke om frelsen. Men det handler om et tilbud til det å gå inn i den her fossen, inn i den her, at Jesus han har gitt oss en mulighet denne helgen, hvor han har bare åpnet dette her sånn at hvis jeg hadde visst at det liksom var på det punktet der, eller på det punktet der, men jeg tror over hodet ditt, over deg, det en åpen himmel. Og jeg tror det handler om noe med dette her med at jeg må bare si, Jesus, hjelp meg til å gå inn i det her. Hjelp meg, for jeg vet, jeg ser ikke, jeg hører du snakker om dette, men jeg skjønner ikke bære. Jeg hører du snakker om en foss og noe vann og noe gull og noe greier, jeg skjønner ikke. Men bare si, Jesus, hjelp meg. Jeg vil inn i den strømmen. Og inn i den strømmen, for når jeg så dette glimtet, så jeg at de gikk inn i denne strømmen, og så ble de borte. De ble totalt oppslukt av denne herligheten. De ble bare, akkurat som, jeg vet ikke hvor de ble, det ble ikke sugt opp, skjønner du, det ikke sånn vi holder på med. Men de var liksom bare inn i den her, at de var så private med Gud. At de var helt oppslukt av han. Og jeg tenker at
må Jesus hjelpe oss til bare, rett og slett bare, altså, det er jo ikke sånn at han bare plutselig bare sånn, og så setter han på kranen over der. Det er noe med det at vi må våge å ta noen skritt da. Og bare så du vet det, selv om jeg har sett det akkurat nå når det gjelder denne helgen her, så betyr ikke det at det ikke eksisterer til enhver tid. Den kilden fra Gud er alltid der. Alltid der. Men i dag så tror jeg kanskje at hvis vi får litt hjelp av Jesus, så kanskje han kan puffe oss forsiktig inn der, hvor vi forsvinner, og det er bare han. For det er bare Jesus det handler om. Det er ikke noe annet. Og det å bli ikledd krafta ifra det høye, det er ikke noe annet jeg vil. Og jeg må bare si det at da blir jeg så egoistisk at da bryr jeg meg ikke om dere omtrent. Da skal jeg bare inn der. For jeg vil bare ha Jesus. Jeg vil bare ha Jesus. Og jeg tenker at hvis vi kan hjelpe hverandre til å legge fra oss det som har vært, lukke de dørene, komme inn for Gud som nye skapninger, rene og hellige, og himmelen verdig, totalt renset i Jesu Kristi blod, vite at vi er god nok, at vi er bra nok, og så kommer vi bare sånn som vi er, uten titter, uten visittkort, uten alt mulig samforskjell, og bare kommer sånn som vi er, og så lar vi han få lov å røre oss så mye eller lite som han vil. Men det handler om å sette seg i bevegelse. For det er sånn som jeg så, det var noen som sto på utsida, og det var ingen fordømmelse for de som sto på utsida. Det er veldig viktig å få med. Men de fikk, jeg tror de fryda seg, egentlig når jeg tenker meg om, de fryda seg over å se at de andre fikk muligheten til å gå inn. Så vi jubler bare med hverandre på det Gud gjør. Og kanskje i denne strømmen, kanskje det er helbredelse, kanskje det er, jeg vet ikke hva du trenger, men det er en evig strøm fra himmelen, og som er den veien av bana, den er åpen. Og han kommer ikke til å stenge den kranen på noe som helst vis. Og da tenker jeg, ja, du hadde kanskje et møte med Gud i går, og kanskje du hadde et før i dag, og så videre, og tenker jeg, ja, nei, nå er det sikkert bra. Ja, nei. Jesus er alltid mer. Sånn er det på tide at du prioriterer det som nå skal skje. Sant? Og ikke bry deg om hva de andre holder på med. Vær så snill. Vi lar oss distrahere at folk faller, at folk ler, at folk prater, at mobiltelefoner ringer, av alt mulig rart. Ikke la deg distrahere. Ikke la deg distrahere i det å bare gå til Jesus og bare si at, vet du hva? Jeg er møkka lei av denne brønnen. Jeg vil leve i kilden med det levende vann. Jeg vil leve i deg, Jesus. Kapisj? Forstått? Budskapet er overbrakt. Du har tatt imot. Budskap mottatt. Ja. Det er sånn som broren min pleide alltid å si. Eller at det PV kaller. Ja, men, det. Ja, takk. Amen. Er dere klare for å legge fra dere noe av det som har vært? For det trengs. Det trengs. Det er veldig tungt å drasse på de gamle tingene. Det trengs nå å begynne å leve som en ny skapning i Kristus Jesus. Det er der herligheten er, det er der kraften er, det er der de tingene er. Og da kan det hende at det innebærer, ikke så mye uro nå, litt oppmerksomhet til. Litt til. Pittelitt rann til. Det kan hende han ber deg om at du kanskje er nødt til å tilgi noen, at du er nødt til å faktisk kappe noen snører, men det er på tide nå. Det er på tide. Det er tida nå til å kappe noen gamle ting og tang som har kanskje gjort deg vondt. Og jeg vet tilgivelse er et røft emne, men begynn i hvert fall med å si Jesus hjelp meg. Og så er du bra nok om du ikke har klart det enda. Så er du bra nok allikevel. Sant? Men legg av deg noe gammelt skrot. Nå kan du få lov å bevege deg og rasle med mobiltelefoner og alt hva du har lyst til. Herre Jesus, jeg bare takker deg for at du satte et skille. Du kom og erstattet alt det gamle med deg selv.
Du kom og sa det at ja, det fint med de gamle brønnene, det fint med de gamle historiene, det fint med alt det her, men jeg tilbyr deg meg. Meg selv. Takk, Jesus, at vi bare får lov til å tørre å tro at du nok. Takk, Herre, for at du har tenkt å møte folk i dag. Jeg ber om at du skal gi hver enkelt mot. Jeg bare går imot all slags frykt i Jesu navn og binder det. I Jesu navn, all frykt skal bare gå i Jesu navn. Vi skal kjenne en frihet til å komme løpende inn i dine arme, Gud, og ta imot det du har. Takk, Herre, at du gir kraft til å legge bort det gamle, og til å bare gå inn i det nye livet. Takker deg, Herre, at din nåde er nok for hele gjengen. Og takk at vi slipper å offre alle slags rare dyr. Vi kan bare ta imot det offret du har gitt, en gang for alle. Så Jesus, jeg tar imot en gang for alle det du har gjort, for min del. Så takker jeg deg, Herre, for at du er her midt iblant oss med din herlighet. Og du ønsker å møte oss. Takk, Herre Jesus. Takk, Jesus. Det kjennes som det et budskap i møte. Er det noen som sitter med det? Takk, Herre. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Kom, Helia. Eskiria makaria sonderilia makoria bakara sonderilia makandoria bakiria. Eskandaria koria bekendere masadore liatoro vadiara noteria bango. Elonare songondere litikia brosongona maria sagandaya. Ela nataria bassandoria macendro lo mandore le ticavre sondoria bacche. Helio giocioria zangongiono nana osorli adubre. E brado guri micandro li adro sondoria macendro lana hairo socoveria gandaya. Yeshua mandia ed adoria le tecchiria vassandore micando. Elia doria adro endoria dandoria sando. Sando seria lotre ibra sukuvoria dondanda marciutur limicato. Tak, Jesus. Tak, Jesus. Tak, Jesus. Hvis du kjenner du har noe slags av tydningen, om du bare har en liten setning eller hva som helst, så bare kom med det lille du har, og så bare supplere Jesus. Mario Sogoria Matare le notre viaturia. Sia gondoria, manana essere le tuabre. Kenora le tiria mossondoria manca. Kinatu ibra lo notria vandu ire sechela moria tande. Heiro shandoria la macenderia. Nacaria doria macaira sociuvri sengendora bacchetu. Kitario songenitur la maccioria la naudrio mascio gudumbei. Mira, ira, mashoria, sando, ira, shubra, i Jesuna. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Tack, Herre. Mm.
Jesus. Jeg ser, sier Herren, jeg er her hos deg akkurat nå. Og jeg ønsker å røre ved deg. Jeg ønsker å røre ved de tinga som du syns er vanskelig. Jeg ønsker å berøre dem ikke med dom og straff, men jeg ønsker å berøre dem med min salvede finger. For å lege, for å helbrede, for å berøre hjertet ditt. Og rense hjertet ditt sånn at du helt og holdent kan stå innenfor meg uten smerte. Jeg har kommet for at du skal ha liv og liv i overflod, sier Herren. Jeg har kommet for at du, ikke bare alle de andre, men du skal få lov til å smake og kjenne at jeg er god. Jeg er din Gud. Jeg er den jeg er. Jeg er den jeg alltid har vært. Jeg er den som setter deg fri. Jeg er din konge. Jeg er din herre. Og du har lurt på hvor jeg er hen, hvor jeg har gjemt meg hen, hvorfor ikke du ser meg, hvorfor ikke du hører meg, hvorfor alle andre ser ut til å både se og høre meg. Men du skal vite at jeg er så tett som pusten i din munn. Jeg er så tett som pusten i din munn. Du skal bare kjenne at jeg berører deg på områder som du trenger akkurat nå. Du tenker at jeg vil bli berørt sånn og sånn, men jeg vet hva du trenger. Jeg vet hva du trenger for å kunne gå videre, for å kunne bare løse noen bånd i livet ditt. Jeg er fortsatt Frelseren. Jeg er fortsatt den som har frelst deg. Jeg har ikke forandra meg. Jeg elsker deg i en uavbrutt strøm. Rett ifra himmelen og rett til ditt hjerte. Og jeg vil så gjerne at du skal gi meg litt mer plass, så jeg kan få lov å bevise for deg hvem jeg er. La ikke mennesker ta fra deg opplevelsen av hvem jeg er. For det er meg du vil ha. Det er meg du trenger. Det er jeg som gir deg det livet du vil ha. Og det er jeg som setter deg i frihet. La meg få lov å være din konge. La meg få lov å være din herre. La meg få lov å være den som alltid løfter. Den som går foran deg. Den som går bak deg. Den som går på alle sider. Den som alltid holder foten din stødig. Han som alltid lyser opp akkurat så langt som du trenger, så du ikke skal snuble. Han som har gitt sine engler befaling om å bevare deg på alle dine veier. Jeg er din Gud. Jeg er din Gud. Og jeg ønsker så inderlig at du og jeg skal tilbringe mye mer tid sammen. Sånn at vi kan bli kjent, og du kan lære deg å stole på meg på en helt ny måte. Jeg er ikke bare alle andres Gud. Jeg er din Gud. Jeg er din Gud, og jeg er evig din Gud. Jeg har ikke forlatt deg. Jeg har ikke slippet tak i deg. Jeg bærer deg. Jeg bærer deg gjennom absolutt alt. Jeg har en seierskrans for deg. Du er allerede en vinner i mine øyne. Fordi jeg har allerede løpt løpet for deg. Og du skal få lov til å tilbringe den tida sammen med meg. Tro at jeg er den jeg er. Tro at jeg er din frelser.
I Jesu navn. Amen. Takk, Herre.